vært narkoman i mange, mange år. Riders on the storm. Riders on the storm. Jeg kom fra fengsel. Tidligere rusmisbruker og kriminell. Siden starten i 1998 har klesfabrikanten Stormberg i Kristiansand satt ett viktig krav til seg selv. 25% av arbeidsstyrken skal være folk som av ulike grunner er utenfor arbeidslivet. Det kan være mennesker med fysisk eller psykisk helseplager, som av den årsak enten ikke har kommet inn på arbeidsmarkedet eller falt ut fra arbeidsmarkedet tidligere. Det kan være mennesker som er utviklingshemmet og derfor ikke får jobb i det private næringsliv. Det kan være folk som har sittet i fengsel og som opplever at det er vanskelig å få tillit når de er ferdig med soninga. Eller det kan være mennesker med rusproblemer. Jeg får jo ønske deg velkommen til Stormberg. Skal jeg vise deg rundt litt i landskapet vårt? Ja. Så her har vi sjefen for design. I dårlige tider. Nei. Øystein Soli hadde lang fartstid som tung narkoman i Oslo og København da han kom til Stormberg på et arbeidsmarkedstiltak for 5 år siden. Som vanlig i den tiden så tenkte jeg at en arbeidsgiver ville jo ikke ta i med meg hele tiden en gang. Men der tok jeg skammelig vei. Hva er her og borte? Hallo Siri. Hei, hei. Også Siri Dahl har nytt godt av 25%-regelen. Jeg var i kontakt med noe som heter god start, eller ny start, heter det, i arbeidslivet. Og de ordnet et intervju med meg med Steinar, så var jeg her på perm fra fengselet, og fikk 3 uker beskjed om at jeg hadde fått jobb da. Så da var det jo bare å begynne rett i jobb når jeg kom ut. Det å ha noe å gå til når du kommer ut av fengsel, det tror jeg alt for meg. Men jeg tror faktisk at folk som får en ny sjanse, de prøver å gjøre alt for å vise at dette skal de klare. Og da tror jeg ikke de rundstiller bedriften. Jeg har jo nøyler og koder til hele bedriften. Jeg kan gå ut og inn som jeg vil, og jeg kan ta akkurat det som passer meg, ja. Men man gjør det bare ikke. I år har vi jo mer eller mindre solgt oss tom for ulundertøy. Vi har noen rester igjen. Men det selvpålagte samfunnsansvaret til Stormberg rekker lenger enn til bare de ansatte her i det kalde nord. Vi har drøye 20 fabrikker som vi samarbeider med i Kina, som har all produksjon av Stormbergs produkter. På det meste er 7000 kinesiske arbeidere i sving med å sy klær for Stormberg. Fabrikkledelsen her får krav til både lønn og arbeidsmiljø, samtidig som de risikerer uanmeldte besøk fra Norge. På den siste undersøkelsen som ble gjennomført nå i fjor på de fabrikkene som jobber for Stormberg, så lå lønnsnivået 85% over de myndighetsfastsatte minstlønnsnivåene i Kina. Stormberg omsatte for 180 millioner kroner i 2009 og drives på helt vanlige forretningsmessige vilkår. Altså, vi rekrutterer på den måten fordi at vi vet at vi har et ansvar som arbeidsgiver, og fordi at vi vil bidra til at folk som ofte sliter med å komme inn på arbeidsmarkedet faktisk får jobb. En veldig hyggelig bieffekt av den rekrutteringspolicyen er jo det at vi tjener penger på det. Vi får lojale, stabile, dyktige medarbeidere som har bidratt til at Stormberg har klart seg i en veldig tøff konkurransesituasjon.